Velkommen alle sammen til Selens dag og NOAS webinar, hvor vi nå skal lansere en flott bok. Det en barnebok som heter Den lille selungen. Og NOAH har utgitt denne boken, og Odd F. Lindberg forfatter. Og Lindberg jo en tidligere selfangstinspektør, faktisk den selfangstinspektøren som avslørte den norske selfangsten og hvor rett og slett grusom den mot dyrene. Han fikk altså verdens øyne på den norske selfangsten og hva selene må gå igjennom. Men boken som vi skal lansere i dag, det en barnebok som handler om grønlandsselenes liv, rett og slett. Det en nydelig bok med nydelige tegninger og vakker tekst, som ble skrevet allerede i 1997, men som altså først nå utgitt på norsk, og utgitt på norsk av NOAH. Og på lanseringen nå så vi så utrolig heldige å ha med oss forfatteren og da tidligere selfangstinspektør Odd F. Lindberg. Så han kommer inn nå hvert øyeblikk her, og vi skal ha en samtale med ham om boken og selfangsten. Velkommen Odd, der ser jeg deg. Ja, takk, takk. Hei, hei. Hei. Tusen takk for at du med oss i dag. Vi utrolig glad for det, og utrolig glad for at vi får lov til å utgi denne nydelige boken. Og for alle som ikke kjenner så godt til selfangstens historie i Norge, så må vi nesten presentere deg litt mer før vi setter i gang og viser frem boken. Fordi du jo som sagt den inspektøren, ikke den eneste, men den første, som avslørte grusomheten i norsk selfangst. Og hvordan ble du egentlig involvert i selfangsten, og hva var bakgrunnen for at du ble selfangstinspektør? Nei, det skjedde etter at jeg var ute i 87, og gjorde en film om norsk selfangst. Den gjorde jeg mot bakgrunnen i at jeg gjerne ville, hva skal jeg si, forsøke å slukke alle de stemmene som kom fra Europa, som protesterte vilt mot Norge i forhold til denne fangsten. Og da tenkte jeg, nå skal jeg gjøre en dokumentarfilm som kanskje kan medvirke til at Norge kan komme bedre ut av den saken. Men så var det ikke, det ble dobbelt så ille enn det jeg hadde forestilt meg. Så når jeg i dag kom hjem etter første toktet 87, så fortalte jeg denne historien til departementet, og som villig til å ta jobb som inspektør uten betaling. Og det satte de stor pris på, og så ble det. Og da hadde du to sesonger i isen. Utgangspunktet var altså at du var egentlig positiv til selfangsten. Og det jo litt pussig når man ser hva som egentlig foregår der. Men du viste i hvert fall frem det du så når du først så det. Ja, altså som jeg sa til deg, jeg trodde at det var bedre enn det var. Ja. Så, ok. Men du hadde jo også et engasjement for dyrene i isen og Arktis i seg selv. Du var jo naturviter, dokumentarist, forsker, altså du var interessert i Arktis som sådan også. Jeg har alltid jobbet mye i Arktis med blant annet fugler, og Arktis har også tatt meg veldig i forbindelse med tidligere oppdagelsesreiser, sånn som Roald Amundsen for eksempel. Så det var den veien jeg begynte å interessere meg for Arktis. Så er det. Nettopp. Og dyrenes liv der oppe, det jo veldig fascinerende. Og det nettopp en historie om en ishavssels liv som denne barneboken da handler om. Og jeg tenkte at vi skulle la folk rett og slett få se litt på boken, mens du forteller da om bakgrunnen for boken også. Så da skal jeg rett og slett dele denne nydelige boken med publikum. Vi må jo også si at denne boken jo da, den har jo flotte illustrasjoner. Nå skal vi se, nå begynte jeg litt. Der har vi forsiden. Og den har jo også flotte illustrasjoner av den svenske illustratøren Jan-Åke Winqvist. Og nå
kan vi begynne å bla i den. Her på en av de første sidene må jeg også si at her, dette jo din datters tegning, Odd. Og den innleder boken. Hun var jo veldig opptatt av sel i sin tidlige ungdom, så hun satt og tegnet sel og inspektører i alle former. Så noe av det tar jeg med i min egen biografi. Men dette var en veldig flott tegning. Det er det, definitivt. Ja. Den står ikke tilbake fra de andre. Men la oss nå begynne med å fortelle litt om disse grønlandsselene som boken handler om. Hvordan er livet deres, og hva var liksom bakgrunnen for at du ønsket å skrive akkurat denne barneboken? Nei, altså for det første så er jo grønlandsselen en veldig flott sel. Vi skiller jo ikke på hanner og hunder, for de er jo like, men begge kjønnene hadde et veldig godt lynne. Det gikk an å nærme seg de, og det gikk an å gå bort og være i nærheten av ungen uten at de angrep deg, i motsetning til klappmusen. Den var jo da livsfarlig. Så denne selen, den kunne du knyte et forhold til, og det gjorde jeg. Så når jeg så disse vakre øynene og, hva skal vi si, denne her mildheten, så ble jeg veldig forelsket. Og det var vel utgangspunktet for at jeg begynte å studere den selen særskilt. Det var en spesiell sel som du møtte da ved en anledning, som var utgangspunktet. Fortell om den. Ja, det var et møte som eide rom en gang jeg satt og ventet på at selfangstskuta skulle plukke meg opp før kvelden kom. Og da satt jeg der og funderte litt og tittet på omgivelsene, og så kom denne lille selen bort til meg og snuste. Den var veldig tilgivende, og den da hodet sitt på beina mine og snoste under jakka mi, og ja, den ble sittende der, eller liggende, eller stående der den befant seg, og jeg kom til å klappe den, hvilket jeg angrer litt på, men i alle fall jeg fikk den kontakten med den, og så tenkte jeg at denne selungen skal jeg skrive en historie om. Og hvordan er livet der oppe? De fødes jo på isen, disse ungene. Fortell litt om livet deres, rett og slett, og hvordan de lever. Ja, det er kanskje for mye å gå inn på, men i alle fall så er det jo to arter man driver fangst på. Det er klappmyss, og det er grønlandssel. Og de kaster, altså de føder i to forskjellige områder. Og det er jo særlig den kvitungen som selfangerne er opptatt av å fange. Og det forstår jeg ut fra mange forhold, blant annet så er jo skinnet mer attraktivt i forhold til blåryggen, da, som vi kaller ungen til klappmussen. Men det er som sagt to forskjellige. Den ene er tilgivende og fin og lett å omgås med, den andre er livsfarlig å omgås med. For uten å gå for mye inn på biologien. Klappmussen er jo en livsfarlig sel å forholde seg til. Og mange ganger forstod jeg godt at selfangerne slo ihjel den store selen med bare hakapikken, i hvilket var veldig rått. De store skal jo skytes hele tiden. Men der var det veldig mange unntak, og det fikk meg til å virkelig bli engstelig. Så når man tok den lille blåryggen fra klappmyssen, så angrep den alltid med voldsom kraft, og da var det veldig lett å forstå at man slo den ihjel med rå kraft. Men det skulle man jo ikke gjøre, men jeg mante til at man, da fikk man heller la være å ta den ungen ettersom hun var så voldsom aggressiv. Men det blir ikke tatt hensyn til. Nei. Men disse selene, de har en veldig spesiell biologi. De er jo bare noen dager til et par uker da, for grønlandsselenes del med moren. Og så drar moren videre, og disse ungene ligger da på isen og vokser. Og det er jo en del farer der, og det beskriver du faktisk om i den barneboken også. Det er jo spekkhoggeren, og det er jo isbjørnen, men det farligste av alt er jo selfangerne. Og ja. Det har du også med i boken. Ja, det var et viktig tiltak, synes jeg, at vi måtte få med selfangerne, for det var jo de som utgjør virkelig den truende situasjonen for deres eksistens i ishavet. Nettopp. Og de, altså, du kan si at av alle de farene, da, så er det vel altså denne masseslakten av ungene når de ligger der uten å kunne bevege seg noe særlig bort. Den,
Det är klart att det är ju både för selene som individer och bestandene. Ja, något av det värsta som har skett, kanske. Absolut, absolut. Jag menar, så fort selfangene kom in och bestämde sig för att detta varpet, alltså detta kastet, det skulle de slakta ner, så blev det bara så. Mm. Det som var så skrämmande, det var ju att det fanns ju ingen begränsning för en selfangstskut att ta sig fram i isen. Selv om det var väldigt mycket is de två säsongerna, så tog de sig lätt fram till de olika kasseleirene. Mm. Och de kände ju dessa leirene från tidigare och visste exakt var de födde. Mm. Och någon unger ändå upp föräldralösa efter selfangsten, det har du själv sett. Och boken då, denna barnboken, den ändrar ju gott för den lilla selungen som är huvudperson. Och den berättar också om då en adoption, alltså att moren adopterar en annan föräldralös unge. Och på den tiden du skrev denna boken så hade man ju ganska lite förståelse för dyrs inre liv, etologi, dyrs känslor, att de faktiskt bryr sig om varandra, att mödrar kan adoptera unger som inte är deras. Nu är det ganska känt. Det sker i flera olika arter att man adopterar föräldralösa unger. Men du har alltså själv upplevt det med selene. Kan du fortälla om det du upplevde och så? Nej, ja, akkurat den situationen, det var ju en väldigt märklig händelse, för det var ju då, som du nämnde, flera selunger som var, alltså man ska säga, där mödrarna var borta. Nå var det jo forbudt å drepe disse hundene av grønlandssel, men allikevel så var det mange som ble drept allikevel. Og da var det naturlig at det var jo en eller annen som var overlatt til seg selv, og ettersom de ikke kunne gå i vannet, de måtte jo skifte pels først, så ble de liggende der og sulte ihjel. Denne episoden her var jo, som jeg skriver, en særskild situasjon der det handlet om mor og barn på ett flak og en ensom på et annet flak. Og hvor moren da, i fortellingen, jeg kan ikke fortelle nå så bra, om jeg våger å si så bra, som jeg skrev det den gangen. Men det er i hvert fall en fin historie, og det er en sann historie. Det er en nydelig historie, både i tekst og bilder, Och som du säger, det är också en sann historia från begynnelse till slut, egen upplevd. Ja. Så vi nu ska jag tillbaka till från boken. Och så ska vi samtala lite mer om detta. Vi syns ju det är en stor ära att få ut i denna boken. Och den är härved då lanserad. Den är att få köpt i Noah Shop, så vi hoppas att många önskar att köpa den. Intäkterna går då självklart, alltså överskottet går då självklart till Noahs arbete mot selfangsten. Vi må snakke lite om varför vi utger den här boken också. För den är ju skrevet i 1997 och utgitt, men inte i Norge. Var den utgitt? Var blev den utgitt i 1997? Odd? Det var en första förlaget, bara svensk förlag, Natur och kultur i Stockholm. De köpte ju boken bara vid att jag ringte till dem och fortalt om historien. Och ja, så var det gjort, och så var det Danmark som köpte boken, och så var det Grönland som köpte boken. Det sista var ju väldigt förundrat att Inuitene då ville gärna ha en bok om norsk selfangst. Og om denne vakre selungen. De kaller jo disse selungene for Guds engel, med det rette. Så de dreper ikke disse selungene. Men vi har jo rett for å kunne fordømme dem for at de gjør det, men de gjør altså ikke det. Mm, det er veldig interessant. Ja. Men Norge, denne ble jo ikke utgitt på norsk, og du er jo tross alt en nordmann, norsk forfatter, og det er en nydelig bok. Så hvorfor ble den ikke utgitt på norsk forlag? Nej, alltså förlaget i Sverige försökte flera gånger, och det gjorde jag också, men det var alltså tommeln ned. Det var inte aktuellt. Passet bare ikke in i samfunnet. Mm. Och vi har väl en misstanke om varför, som du säger, passade inte in i samfunnet. Det att skriva om selfangst, det att nämna selfangst, eller i det hela taget att skriva något positivt om sel. Det virket att vara så pass betent att man inte en gång kunde tillåta en barnebok. Är det slik det var?
Dessverre var det nok slik. Ja, det jo til å le av, og det også til å gråte av, for å si det sånn. Men I hvert fall så nå boken utgitt på norsk, endelig. Det måtte en organisasjon som NOAH til for å gjøre det. Det synes vi jo litt pussig, men vi allikevel veldig stolte over å kunne utgi boken på norsk. Det skulle vært gjort for lenge siden, men nå det i hvert fall gjort. Og vi må jo snakke litt mer om, når vi først så heldige å ha deg her, Odd, så må vi jo snakke mer om dine erfaringer med selfangsten. Nå det jo en del som følger med på Facebook på denne livesendingen, og man må veldig gjerne skrive inn sine spørsmål til Odd Lindberg i kommentarfeltet, så kommer de til meg på sms, og så skal jeg stille de til Odd her. Så bare still spørsmål. Men jeg har jo noen selv også. Det jo ikke så mange som vet veldig mye om selfangst. Vi prøver å informere så godt vi kan i NOAH, men allikevel så synes jeg at vi vil jo veldig gjerne høre hvordan du opplevde selfangsten når du var der ute som inspektør. Det noen spesielle episoder du ønsker å dele med publikum? Nei, det blir nok en for lang historie, men i det store hele så opplevde jeg vel, unnskyld, jeg har litt problem med språk, så opplevde jeg selfangsten som rått fra første stund. Ubarmhjertig. Det ble aldri vist nåde, fordi det var så veldig viktig å få tatt ungene hele tiden, uansett, nær sagt, på hvilken som helst måte. Og hvordan gjorde de det? Nei, så som jeg nevnte for deg, så når man kom til kastet hvor det var veldig mye hvitunger, altså hvitunger, så gikk jo hele mannskapet, bortsett fra Stuarten, ut på isen med sine hakapiker og slo de ihjel. Det var jo måten det ble gjort på. Og ja, det blir jo sterke reaksjoner fra hundene, men grønlandsselen, altså mora, den forsvarer jo veldig, hva skal vi si, sjelden ungen sin på den samme måten som klappmusene gjør. Den hadde jo sin måte å forsvare på ved at den var til stede når ungen ble drept, og protesterte ved å skrike og fare rundt bisflaket. Det var den eneste måten som den kunne vise sin, hva skal vi si, forakt på, nærmest for hva de gjorde mot ungen og mot familien som så den. Når det gjaldt klappmyssen, så var det en helt annen historie. Jeg vet ikke om det lyst til å gå inn på det, men... Du har jo fortalt meg om en spesiell klappmyss, en voksen klappmyss som ble skutt og dratt opp i båten. Det tenker jeg at den historien tåler folk å høre. Ja, det var flere tilfeller av dette hvor man skjøt voksen klappmyss, klappmysshanner da, fra skuta. Og det hendte at flere av dem ikke døde der og da. De skal jo først skytes, og deretter skal mannskapet løpe bort til isen og slå dem ned, eller etterdrepe dem, om jeg så kan si, ved hjelp av hakapik. Og så skal den blodtappes på isen. Men det ble sjelden brukt, altså sjelden gjort. Det var sjelden at reglene ble fulgt. Men i hvert fall når det gjaldt denne spesielle hannen, så ble den skutt. Men den ble skadet og fart av sted og havnet i vannet. Søkte altså ly i havet. Men den ble liggende der i råka, og så kom de med en såkalt lang, hva skal jeg si, lang hake med en krok på, hvor den festet kroken i neshuden på den løse neshuden til denne klappmusen. Og over denne haken så tredde man en vajerløkke og dro den nedover haken og la den over neshuden på hannen, strammet den til, og så heisa opp dem, altså hele det store dyret på mange hundre kilo etter nesehuden. Og det var en forferdelig opplevelse å ta del av. Og det jo nok av den type forferdelige opplevelser som du da dokumenterte med både film og bilder. Og hvis noen lurer på hva som skjedde da med de som gjorde dette mot denne klappmysen og de andre selene, så kan jeg jo fortelle at det ble jo ikke gjort noen ting. Det ble jo ikke straffet det. Den som ble straffet var jo faktisk deg, Odd, du som varslet om dette. Fordi myndighetene, de ville jo skjule disse forholdene, og de forbød faktisk visning av dine bilder og film fra fangsten.
Ja, det skjedde ved dom i Sarpsborg byrett, hvor jeg ble dømt for å ha ærekrenket selfangene. Jeg var nok kanskje litt kjepphøy den gangen og brukte litt sterke ord, men det skal ikke så mye til når det gjelder norsk forhold til ytringsfriheten å hamne der, men i hvert fall så måtte jeg møte på Sarpsborg byrett, hvor jeg ble dømt for å ha krenket deres ære. Og da ble jeg altså dømt til fotoforbud og filmforbud. Fikk ikke lov til å vise disse bildene offentlig. Mm. Og ingen fikk lov til å vise disse bildene offentlig. Han prøvde jo faktisk også å rettsforfølge flere medier. Noe ble merkelig nok ikke rettsforfulgt, for vi trykte jo postkort på bildene dine og brøt jo det forbudet. Mm. Men mediene ble forsøkt da kneblet også i å fortelle hvordan dette egentlig foregikk. Men faktisk så endret jo norsk ytringsfrihet seg på grunn av denne saken, og på grunn av deg. Hvordan gikk det til? Ja, etter at jeg kom hjem fra Ishavet, så skrev jeg da denne rapporten. Og den ble jo umiddelbart hemmeligstemplet. Den var på cirka 30 sider. Og det var ikke noe sånn særlig hyggelig lesning for departementet å få den på bordet. Men straks etter at den ble hemmeligstemplet, så overlatt jeg den til redaktør Paul Stensås i avisen, eller Bladet Tromsø. Og han trykte den ganske derpå, og da ble det et forferdelig uvær også. Etter hvert så ble den også trykt i den russiske avisen, angivelig ble den trykt der, den store avisen, russiske avisen i Svestia, da gikk den ut til 30 millioner mennesker i Russland. Men Paul Stensås, han ble jo også saksøkt, og Bladet Tromsø ble saksøkt. Og de bedømt i de domstoler, det gikk an å få han dømt i Norge. Men de sendte saken til Europadomstolen, og der ble de frikjent, og etter det så fikk Norge seg inn på nesa, kan man si, og de måtte ratifisere da grunnloven i henhold til europeiske bestemmelser. Etter det fikk vi en bedre ytringsfrihet. Rett og slett. Takket være Paul Stensås. Ja, og deg, ikke minst. Ja, ja. Og faktisk så endret jo departementet også reglene for selfangst etter din rapport, selv om det da altså gikk hardt imot den, så ble reglene endret. I 1991 så ble det for eksempel forbudt å krøke seler, altså dra dem opp da med krok. Stemmer ikke det at det ble regelendringer? Jo da, det var jo for så vidt ukjent at de skjøt seler fra skuta og heiste dem opp etter en krok, der de forsøkte å kave seg bort fra skuta. Og det var også en veldig rå historie. Mm. Og de sprelte jo som makrill når man dro de opp. Og de ble etteravlivet på dekket. Mm. Men departementet skjønte jo at de måtte jo endre på reglene etter denne rapporten. Og det ble gjort helt i tråd med mine forslag. Mm. Jeg ser det, vi har fått et spørsmål fra leseren som vi holder på, eller fra leseren, ser jeg, fra de som hører på. Og det handler om akkurat dette vi snakker om nå. Har noe endret seg i norsk selfangst siden du var selfangstinspektør, og i så fall hva? Og det er vel dette da at krøking ble forbudt, og så ble det jo også forbudt da å fange unger, men var ikke det egentlig forbudt allerede? Det var vel bare det at du avslørte at disse reglene ikke ble overholdt? Jo, det, når jeg var ute i 87, så var det forbudt å slakte dyrede unger av disse to artene. Mm. Men jeg fikk jo klart beskjed om at jeg bare måtte holde munn og ikke røpe dette, og det gjorde jeg ikke heller det første året. Men året derpå så gjorde jeg jo det. Mm. Så, men det var altså en kamuflert sak som skulle forbigå mediene egentlig. Mm. Og faktum er jo at diende unger, det defineres jo som unger. Altså det defineres som unger som ligger der før 1. april, nei, unnskyld, før 10. april i forskriften. Så det er akkurat som det ikke er diende etter 10. april, hvilket jo selvfølgelig er litt pussig, fordi biologien, den er jo ikke helt sånn på klokka og datoen. Så fortsatt altså, så kan man ta diende unger bare det er etter en viss dato, fordi da er det liksom ikke diende. Så dette er veldig mye sånn merkeligheter med de norske reglene. Men vi må jo si fra også da at selv om dette endret seg, Odd, så har det faktisk endret seg tilbake igjen. I 2003 så tillot faktisk
departementet krøking igen. Og så prøvde man å forby det igjen i 2010. Da var Fiskeridepartementet ute og ønsket å endre reglene, både forby plukkfangst og krøking, men så ble det ikke noe av, fordi at fangstmennene ville det jo ikke. Så man har jo hele tiden tatt hensyn til fangsten, så svaret på det spørsmålet fra de som ser på vel at per nå så har ingenting forandret seg siden du var ute. Nå er det samme igjen. Det er helt utrolig. Vi har litt flere spørsmål her. Hva den største myten folk flest tror på når det gjelder selfangsten? Hva tenker du om det, Odd? Har du lyst til å svare på det? Det er vanskelig. Jeg tror at norsk selfangst er forbundet med en urgammel tradisjon i forhold til det å drive fangst på havpattedyr, dyr, på valross, på val og på sel. Det har ligget i den norske kulturen, jeg håper å si fra stenalderen. Det har vært en slags mannssjåvinisme i dette her. Barske menn med rim i skjegget som går ut for å fange, være borte lenge fra familien og komme tilbake med skatter. Da. Det går helt tilbake til Olavs Magnus, det er urgammel tradisjon. Og da svarte du litt på et annet spørsmål her også. Hva er motivasjonen for at jegerne eller selfangerne drar ut? Men hva er motivasjonen for regjeringen egentlig? For å fortsette å støtte dette her. Hva tror du om det? Nei, det vil jeg helst ikke svare på. Nei, jeg synes det er vanskelig å svare på også, for jeg kan ikke fatte og begripe at dette er noe man fortsatt skal støtte. Så rett og slett, den motivasjonen for regjeringen, der må vi si ingen kommentar, for det er ingen av oss som ser, tror jeg. Men det er vel kanskje den tradisjonen da, at næring skal gå før dyrevern. Det er bare det at dette er jo knapt en næring heller. De har jo vært subsidiert i årevis, og blir subsidiert med millioner fortsatt. De var subsidiert allerede på din tid, Odd. Det var jo mange, mange millioner som gikk til dette her. Har du noen tanker om det? Det var 14,6 millioner i 87. Ja. Og det er jo store penger. Pengene gikk jo til rederne der. Det var jo ingen av de pengene som gikk til selvfangerne. Nei, riktig. I år, ja, det gjør det jo for så vidt fortsatt da, rederne, ja. Hva tenker du om at den norske stat faktisk subsidierer dette? Nei, altså med motivasjon at de tenker så her at for å øke fangst på fisk, så må man altså drive fangst på havpattedyr. Det er en av motiveringene fra statens side. Enda de selv har innrømmet at det er et argument som det ikke er dekning for. Det har de jo innrømmet i stortingsmeldingen fra 2004 til og med. Ja, korrekt. For det er et spørsmål her, hvorfor jaktes det sel? Er det på grunn av pels, eller er det for å begrense konkurranse om fisken? Og nå har vi svart på det, at det har jo liksom vært argumentet, men det er jo ikke noe støtte i forskningen for det. Og så har det jo vært pels, da. Men ja, er det... Det er jo ikke akkurat noe mye, hva skal vi si, lønnsomme produkter. Så hvorfor jaktes det fortsatt, tror Ja, det ble som med hvalfangsten, det at man tok jo kjøttet etter hvert og brente det opp på fyllingene bortover. Så ja, nei, jeg våger ikke å gå inn på å spekulere her. Nei, for det er jo rett og slett litt uforståelig. Skal vi se, vi har noen flere temaer som vi bør gå innom, og det er et spørsmål her også om inspektørene, fordi de siste to årene nå, på grunn av korona, altså i fjor og i år, så drar jo faktisk selskutene ut uten inspektører. Og NOAH har protestert veldig kraftig mot det, men som tidligere inspektør, hva tenker du om det? Hva tror du skjer nå uten inspektører på selbåtene? Vi får jo håpe at slakterne etterkommer reglene. Men det blir vel nærmest som å sette bukken til havresekken, her er inntrykket. Som tidligere inspektør så har du vel inntrykk av at inspektørrollen er nødvendig, antar jeg? Den er absolutt nødvendig.
Och det var ju faktiskt en inspektör från 2019 som sist skrev det i sin rapport att det är helt nödvändigt med inspektörer. De bör vara veterinärer. Deras roll bör stadfästas mer i forskriften. Och år efter så försvinner de. Så sån var det. Ja. Vi må också snacka lite om selene, tänker jag. För det är ju slik nå att vi har klimaändringar. Isen smälter ju i Arktis och smälter så går ju klimaändringarna dubbelt så fort, säger forskarna. Vad slags konsekvenser har detta för dessa dyrna? Ja, den som kunde svara på det är väl soleklart försvinner isen så blir det i vart fall ingen mer födslar på drivisen. Mm. Då må de ju finna ett annat ställe för könsdriften, den är ju där uansett, så barn vill ju bli. Men hvor de vil føde dem, det har jeg ingen svar på. Nei, det har jo dramatiske konsekvenser for selene dette. De presses jo. Og Grønlandsselene, altså deres ungefødsler er jo allerede redusert ved 40% fra 2012 til 2018, og bestanden er jo minkende, stikk i strid med hva myndighetene prøver å fremstille det som. Men jeg har også lyst til å spørre deg om dette med liksom, myndighetenes rolle og hvordan de tar på alvor at ville dyr ja, blir færre. Da. For det er jo en prosess som faktisk har gått over tid, og hvis vi nå skal snakke om den arten som ikke fangstes lenger, klappmysen, den er jo nå sterkt trua på norsk rødliste. Men allerede på din tid, så altså på 80-90-tallet, så advarte du myndighetene om at den var i nedgang. Hva slags reaksjon fikk du da? Hva sa du, Siri? Unnskyld meg. Klappmysen, du advarte jo om at det ble færre seler. Ja. Hvordan reagerte myndighetene på at du advarte om det? Nei, det var bare en skulderrykning. En skulderrykning, ja. Ja. Det var ikke noe mer. Nei. Hvem bryr seg, for eksempel? Ja, ikke sant? Ja. Det er altså så hårreisende å høre, og det er jo verre å se at det faktisk, det har nesten ikke blitt noe bedre. Altså, i 2007 så sto det faktisk på departementets sider at begge disse selartene, klappmysen og grønlandsselen, var økende, og samme år så viste det seg at klappmysen var kommet på rødlista. Ja. Så hva tenker du om myndighetenes rolle her? Jeg vet jo at du har et langt forhold til Fiskeridirektoratet og Fiskeridepartementet, men hva synes du om det, Maud? Hvordan de har oppført seg både mot deg og selene? Jeg tror nok at jeg skal være veldig forsiktig utenom det, sier jeg. Ja, kanskje det. Men ja. Jeg gjør det i min biografi i stedet. Ja, ok. Da har jeg tid til å tenke på hva jeg skriver. Ok. Det skal du få lov til, men jeg må si at personlig er jeg veldig oppgitt og sjokkert over det som kommer fra myndighetenes side av feil informasjon om selfangsten og selene. Og, ja, men, og det er du ikke alene om? Nei, da lar vi det være med det. Ja. Skal vi se om vi har noen flere... Ja, er det et sted hvor man kan se dokumentaren til Odde Flindberg? Er det noen som spør her? Er det det i dag, Odd? Noen sted man kan se dokumentaren din? Du, det vet jeg. Den er ute av min kontroll, egentlig. Mm. Vi får ta det som en utfordring, fordi vi har jo snakket litt om at vi kan bidra til å spre det mer, så vi får rett og slett ta det som en utfordring, og at NOAH sørger for at den blir tilgjengelig igjen. Det høres bra ut. Mm. Da må jeg bare si tusen takk for at du har vært med oss på denne sendingen, og ikke minst tusen takk for at vi fikk lov til å utgi denne fantastiske barneboken om den lille selungen. Takk for at jeg fikk lov til å være med. Takk skal du ha, Odd. Ha det bra. Tusen takk. Ha det godt. Da skal vi fortsette litt med bare meg. Fordi det er jo flere spørsmål som renner inn her om selfangsten. Og det er mye å si om den fangsten, sånn som den fortsatt drives. Først har jeg lyst til å si litt om NOAHs arbeid mot selfangst. Fordi det er jo faktisk sånn at Norge er et av bare tre land i verden som driver kommersiell selfangst. Og det er jo ikke et veldig bra selskap å være i.
Vi har Namibia som driver fangst på pelssel. En grotesk fangst det også, som, som verden protesterer mot. Og så har vi Kanada og Norge som driver fangst på ishavsselene. Altså Grønlandsselen da, som den eneste nå, fordi klappmisen jo sterkt truet. Og ishavsselene, de jo, som vi så vidt var inne på, blant de dyra som i fremste rekke i å, møte klimakrisen rett på. Altså det Arktis virkelig en hotspot for klimaendringene. Isen smelter, det vet vi. Vi vet at isbjørnen kan risikere å dø ut om 80-100 år. Det var jo en nyhet for ikke så lenge siden. Og en av grunnene til det jo kanskje at selene allerede har dødd ut da. Det jo fremtids, det jo spå om fremtiden selvfølgelig, men det klart at når isen smelter, så vil de artene som helt avhengige av isen, de vil ikke ha noe livsgrunnlag. Og Grønlandsselen en av dem. Kanskje vil de endre seg, kanskje vil de finne et annet livsgrunnlag, men faktum at de i stor fare, og det en skandale at vi fortsatt betaler skattepenger for å subsidiere den fangsten fortsatt. Som sagt så Norge en av tre land som driver selfangst. Mange andre land har ikke bare forbudt selfangst, altså Russland blant annet har forbudt selfangst, og NOAH var faktisk involvert i å få det til i samarbeid med russiske dyrevernorganisasjoner. Så det er veldig bra. Men mange land har også forbudt da import av selprodukter. Og hovedgrunnen til det jo dyrevernhensyn, rett og slett. Meksiko, Russland, Taiwan, India og hele EU, flere andre land også, men altså hele EU, har forbudt import av selprodukter. Og NOAH var vesentlige i å sikre at det forbudet fikk lov å tre i kraft. Fordi Norge og Kanada, de saksøkte EU i Verdens handelsorganisasjon for å ha implementert dette forbudet. De mente at det var ulovlig i forhold til handelsregler. EU mente jo selvfølgelig ikke det, de mente at de har jo rett til å forby import av produkter de mener fremkommet på en uetisk måte. Og helt vesentlig for at EU skulle vinne den saken mot Norge og Kanada, var at NOAH samarbeidet med deres advokater om å legge frem informasjon om den norske selfangsten, for det hadde man ganske lite av. Så vi samlet sitater fra selfangstrapporter, altså disse inspektørrapportene, la frem bilder og film fra fangsten, som også da kom fra politiet og Fiskeridirektoratet, og viste med all mulig tydelighet at det gode dyrevelferdsmessige grunner til å forby selfangsten. Og da vant EU den kampen. NOAH har jo også spredd kunnskap om selfangsten i Norge, sånn at flere vet mer om hva selene må gå gjennom. Og det har jo ført til at flere imot selfangst. Vi har også jobbet mot disse subsidiene. Fordi det jo helt absurd, som jeg har sagt flere ganger her, at vi skal betale for at folk drar ut og utsetter selene for dette. Ikke minst så blir det mer og mer absurd når de også da trues av klimaendringene. Så det noe av det NOAH har jobbet med. Vi vet jo at det dessverre mange myter om selfangst. Sist i fjor så skrev vår nærings- og fiskeriminister en kronikk i norske aviser om myter og fakta om selfangst. Og man kan vel si det sånn at det han betegnet som fakta, det det som myter. Vi har bedt om dokumentasjon på de såkalte faktaene, og har hittil ikke fått det av Nærings- og fiskeridepartementet. Så vi får se hva de kommer opp med. Men det fortsatt flere spørsmål som renner inn, og hvis folk har enda mer spørsmål til oss i NOAH om selfangsten, så det bare å skrive det inn i kommentarfeltet.
Nå skal vi vise en liten kortfilm som, som inneholder noen av de faktene vi mener er viktige om selfangst. Og bare send inn spørsmålene deres mens den filmen ruller. Her er filmen. Hei igjen. Da har vi fått inn noen flere spørsmål. Først vil jeg si at noen av de bildene eller filmen vi så nå nettopp, det fra selfangsten 2009. Da var det en annen inspektør, den første etter Lindberg, som hadde omfattende film- og fotomateriale, og som også dokumenterte omfattende lovbrudd og tøyning av reglene som gjorde at mange dyr led. Denne gangen så reagerte Fiskeridirektoratet annerledes enn da Lindberg leverte lignende materiale. Denne gangen så tok de inspektøren på alvor, og de anmeldte selfangerne. Men hele selfangstnæringen gikk jo i harnisk. De mente jo de ikke hadde gjort noe ulovlig. De hadde bare gjort det de alltid hadde gjort. Og det slik man driver selvfangst. Og det klart man må få skyte på dyr som nesten går i vannet. Og skyte på flere dyr på rekke og rad uten å sjekke om hver og en død. For ellers så vil jo man ikke få noe selv. Så dette mente de var helt ok. Men de ble dømt i tingretten, i lagmannsretten. Og høyesterett stadfestet dommen. Så det litt av bakgrunnen for at man prøvde da å endre reglene igjen i 2010, men så fikk man ikke til det, for det var ikke politisk vilje. Politikerne stod på selvfangernes side. Det er et av de spørsmålene som har kommet inn hvordan velger man kontrollører? Hvordan, altså disse inspektørene, hvordan får de jobb? Er det mer sånn partiske inspektører som nå får jobb da, for å de holde unna slike som Odd Lindberg og denne inspektøren fra 2009.
Og spørsmålet at ja, man har jo på en måte ikke gjort det. Altså, det er veterinærer som er inspektører, og Fiskeridirektoratet ansatte jo da denne inspektøren i 2009, som kom med dette materialet, og som førte til en dom. Men etter det, hva har man gjort etter det? Det er veldig vanskelig å svare på. Det vi kan si, det at selfangerne selv, de mente at utvelgelsen av inspektører, den burde bli annerledes. Man burde ha inspektører som, ja, som var på deres side, som var enige med dem i hvordan reglene skulle tolkes. Og sånne inspektører har man jo hatt mange av. Det er jo mange som skriver ganske partiske, ja, personlige støtte til selfangsten, og liksom tydelig mener at denne fangsten bør bli lønnsom og så videre. At de skriver den type ting i sine rapporter, så det er jo da tegn på at de står på næringens side. Men samtidig så skriver altså inspektørene helt opp til siste året med inspektører i 2019, så skriver de da også kritisk. De skriver at selfangerne og de selv er fortsatt usikre på regelverket. At man fortsatt lurer på om det er lov å skyte sel, som da altså er skadeskyting, da. Og hvor lang tid det må ta før man liksom sjekker at selen er død, og så videre. Så fortsatt så skrives det i rapportene at man mener regelverket er ganske dårlig til å ivareta dyrevelferdsloven, da får man jo tolke det sånn. Men det er vanskelig å vite hvordan utvelgelsen har vært. Det vi vet nå, det er at nå er det ikke noen inspektører. Så er det et annet spørsmål her. Hvorfor ble krøking lov igjen? Og krøking er da altså dette at man drar selen opp med en lang krok før man egentlig har sjekket om den er død, men etter at den er skutt. Og svaret på det, det er rett og slett press fra næringen selv, selfangerne selv. De mener jo at det ikke er mulig å drive selfangst uten å få lov til å krøke ganske mange sel, da. Fordi isen blir mer og mer usikker. Man vil ikke hoppe ned på isen og sjekke om selen er død og eventuelt avlive den. Man vil holde seg oppe i båten, skyte fra båten og krøke fra båten. Og da gikk jo myndighetene med på det, fordi de går jo stort sett med på det næringsinteressene sier. Og så prøvde man altså etter denne 2009-episoden, så prøvde man da å forby krøking igjen. Og Fiskeridirektoratet skrev jo da at selv om fangsten blir vanskeligere, så må dyrevelferd gå først. Og det er jo prisverdig. Det er bare det at det mente jo ikke departementet og politikerne. De mente jo at næringsinteressene og selfangernes egen mening om at de ville tjene mindre, det måtte gå først. Så reglene ble ikke endret. Så er det noen som har spurt hva skjer med pelsen? For det var jo primærproduktet. Og nå vet vi at i fjor så ble åpenbart mye av skinnene dumpet. Det skjer ikke så mye med pelsen. Man selger noe, men det er jo veldig få som vil kle seg i pels, selvfølgelig. Fordi det vitner jo om, altså det er jo på en måte bevis på at man synes det er greit med dyrs lidelse, da. Så det er jo stadig færre som gjør det. Og så har man prøvd da å utvikle såkalt nye produkter, altså olje, kosttilskudd. Det er jo det selvfølgelig ikke noe behov for. Man har jo nok av kosttilskudd for de som ønsker det, og algeolje er jo et utmerket produkt hvis man ønsker omega-3 fra havet. Ingen grunn til å plage dyr for det. Men det er det man på en måte, man prøver nå å lage nye produkter, og det virker veldig rart at man skal på død og liv liksom ta liv av dyr, og så skal man prøve å finne på noe å gjøre med dem etterpå. Det er ikke så mye å finne på. Tvert imot så bør man innse at selene fortjener å slippe disse lidelsene som vi har sett at de utsettes for. De fortjener å beskyttes nå i klimaendringenes og issmeltingens tid, og NOAH jobber hardt for at det skal skje. Vi har en underskriftskampanje gående mot selfangst, som vi poster i kommentarfeltet. Vi håper at veldig mange nå skriver under mot selfangst, så vi kan få slutt på dette en gang for alle. Vi håper også at flere blir medlemmer i NOAH, sånn at vi kan jobbe hardt for å få slutt på både dette og annen dyreplageri som skjer.
Og ikke minst så håper vi at mange vil feire selens dag ved å kjøpe boken til Odd Lindberg. Fordi selv om vi har sett mange fæle bilder og hørt fæle historier fra selfangsten nå, så må vi også huske på at om vi lar de være i fred, så kan vi fortelle fine historier fra selenes liv og de andre dyrene i Arktis. Da sier jeg tusen takk til alle som så på. Selens dag er som sagt i dag. Håper dere støtter oss i kampen mot selfangsten.